Jag var på Undersåhöga idag. Annette var uppe och Toraja. Vi ser här uppe då. Och idag är det väl 16 december, lördag 16 december. Här uppe är det ju bara helt otroligt flott alltså. Alltså ska se nu så ligger... Ligger skadda tjocken i fjorden. Jag ser här nere så... Det ligger tjock ut att det hela fjorden. Det ser akkurat ut på Stavnesodden, men... Ja, det må aldri ned vekk. Ja, da ser vi Størnastauren stikke opp her, og Blåfjellet ned i Haskål. Og Moldur og Svarthamran og Skålefjellet. Og det er noe til Portafjellet og alle de andre kjente der inne. Og det var litt spesielt å komme over Skåne og sånn. Det var jo Skåne jeg gikk opp da, men det så ut sånn at det skulle lette på varsel, liksom. Ser vi ned at ran mot Krekavatn og mot Florekanten. Ser det ligger litt Skåne ute i Svanøyene der og Krekavatn her nede. Nei, jeg gikk jo i dag, det var ikke noe problem. Ja. Nå går jeg ned til Understøhøyga her, jeg ran her, og så ned til Fjordenheim. Ja, da får jeg ha god helg.